skal have alt på film, du skal. Jeg tænker, man skal hjælpe Carlo for at få hans pulsbælte på. Kan den klikke fast også? Ja. Eller hvad hedder det? Markus, rett og Adrian, bare følg med. Ryggen til meg. Opp på tærne, vent på signal. Se. Vent på signal. Ja! Ok, vi skal spille 3-2, konteringsspill. Vi har to forsvarssoner med Erlend, Markus og Sam. To som jobber her inne. En som hviler. Så har vi Røsten, Mikkel og Renzo. Samme her sånn. To som jobber, en som hviler. Så går vi sammen, 3-3. Bryan, Noah, Carlo, opp her. Jobber sammen. Forsvar oss helt igjen, skåre mål! Forsvar oss i zona den veien. Vi må bare jobbe med å finne mellomrom. 3, hvis deg, skåre mål. Jeg ser litt for 10 spørsmål. Vi jobber med kroppsstilling. Ja. Det er det samme vi gjør med zona her nå. Ja, dere forsvarer målet helt inn. Men den veien så holder vi oss i zona. Jeg vil ha tempo, dere gutta! Hør etter! Tempo! Hør! Tempo! Utfordre 2-1! Timing i passing, bevegelse! Når vi slipper, skal forsvarsspilleren være vekk! Det er først de bør spille den. Ja. Kom igjen! Man får det galt! Oh, wow.
Ja, kom igjen! Sånn, hvis du skårte, hvis du skårer i en kamp, og så neste kamp så blir det gjort, så blir det laget som skårte sist stående, skjønner du? Ok, så hvis du skårer en tid, for du går til ett mål i tid. Ja. Så er det sånn, det er på tid også, så hvis det blir... Så hvis det... Åh, så det kan bli en gjort, hvis det blir gjort. Ja, nei, det kan bli 0-0. Så det er en spørsmål vi gjør på. Åh, så det er laget som skårte sist da? Så det er laget som har vært lengst inne, fortsetter da. Ikke lov å bruke keeper! Skal jeg hvile den her? Ja. Spiller 6 mot 6. Ja nå! Kom igjen! Kom igjen, Semming! Ja, Semming! Hoppa, hoppa! Ja, Semming! Liten, liten, liten! Det er meg! Hens! Hallo! Stopp, stopp, stopp! Må jeg skole her? Hoppa, gå! Hi, Marcus. Semi, yes, sir. From the shooting boots today. We just do one twos all around it. Start on T-sekunder. Bare 100 meter. Den tar det på 18. Ja. Okay.
Going, getting broken too fast. Yeah.